Du får jo lyst noen ganger. Du får ikke lyst, men tanken på å sette ut i skauen har jo sikkert streit deg ned. Det er ikke noe du driver med. Jeg kjenner ikke noe med det. Jeg har faktisk tenkt på hvordan det der, eller har undret meg hvordan det der egentlig foregikk. Altså i vikingtida, da, drev meg til greiene. Og så rent praktisk, eller hvordan var for eksempel beslutningsprosessen? Til å sette ut ungen, det er jo drøye greier. Jeg har tenkt en del på det. Jeg ser for meg sånn der tre-jordhytte-blanding de hadde sikkert. Med sånn bål i midten, at det er kaldt ut av vinter, og så er det høl i taket og det ryker ut. Det har jeg lest at de hadde. Og så ser jeg for meg vikingfrua står og vasker opp. Jeg regner med å vaske opp den gangen, jeg vet ikke helt, men jeg har hørt at det står da sånn. Så ser jeg for meg gubben sitter ved bordet, etter middagen eller et eller annet, og leser runer eller hva han driver med. Og så ser jeg masse unger som fyker rundt i de, masse ståk og støy. Og så på gulvet så ligger en sånn liten guttunge, en baby, og skriker og belger. Og han driter på seg, og det stinker, og det er ikke noe ålreit. Og du vet, det å bytte bleie den gangen, det er ikke sånn 5-minutters prosjekt som i dag. Da er du ut da, henter snø, smelter ben. Ja, det er en time, det. Og kjæringa hun har jo god tid. Det er i sånne øyeblikk, jeg sier ikke at det er riktig, men det er i sånne øyeblikk jeg ser på meg at tema kanskje blir forsiktig. Du. Hadde ikke vi egentlig mest lyst på en jente? Jo, det stemmer det. Jeg synes ikke han ser hele tiden ut til det. Det lukter uføretrykk lang vei. Skal jeg sette den ut, eller? Det er kaldt ute, så du må ta på deg huva, så du ikke blir sulten.